forsker Lars Gulle, velkommen hit. Du peker på ISIL som den mest sannsynlige gruppen som står bak terrortrusselen mot Norge. Hvorfor det? Fordi det kanskje den største og i alle fall den mest aktive gruppen som rekrutterer fremmedkrigere, som interessert i å få muslimer fra hele verden til Syria og Irak for å slåss for Guds sak, slik de ser det. Hva ligger det i dette med ISIL? Ja, i dag kan vi like gjerne si den islamske staten. I utgangspunktet var dette den islamske staten i Irak, så ble det den islamske staten i Irak og Syria, og nå er det bare den islamske staten etter at denne grupperingen har opprettet det vi kaller et kalifat. Det er en global jihadistisk